fløyte. Tjener alle sammen, og hjertelig velkommen til EA I samarbeid med S, Game & Skate. Her på deilige, fine Bekkstua, hvor vi I dag har samlet 16 av Norges desidert beste rullebrettkjørere til å konkurrere om 10.000 spenn. Dette blir fett, og det skal jeg se på. Erik Jonsen og Dan, stede. Stein, sans, papir. Good luck. Stene, vinner. Starte med det basice. Jonsen for god innsats, og gratulerer med valget av verdens beste navn, Haga.